Riktig godt nyttår, og hjertelig velkommen til den første filmspesialen i 2023. Dagens sending kan by på spioner, litteratur og en toppliste. Og som vanlig så setter jeg over til Kaledats filmanmeldelse. Nå er jeg på vei inn for å se på Operation Fortune av Guy Ritchie, hvor blant annet Jason Statham og Audrey Plaza er med. Forventningen jeg har så langt er det at jeg er veldig glad i Jason Statham, og jeg liker veldig godt Audrey Plaza sin humor, så jeg er veldig spennende på å se, spesielt når det er Guy Ritchie som tar regien her om hvor dette her blir bra. Det håper jeg nå virkelig, fordi det er jo en god kombo dette her da, men det gjenstår å se om den blir bra da. As a private contractor, you possess a unique set of skills. Vel, det kan diskuteres litt, fordi Operation Fortune har veldig mye kule ting. Det er god karisma, både med Jason Statham og Audrey Plaza, og det er noen kule kameravinkler. Men det var ett stort problem med denne filmen her, som ikke kan bli lov å bli nevnt, og det er nemlig det at den var veldig, veldig kjedelig. Litt av problemet her var det der at selv om den har humor, ja, den har noe action, men det var liksom bare, den trengte noe mer. Det bare føltes så utrolig generiskt, og det er så skuffende, for det er virkelig mange gode kort her som kunne gjøre det til noe veldig bra og morsomt til å starte året. Men dessverre så endte det mer opp som bare enda en spionkomedie som bare har blitt laget før, og dessverre så husker jeg veldig lite av den allerede. Så for å gi et terningkast, så blir det 2. Tilbake til Anders. Ukens andre film, Emily, handler om en av de mest kjente forfatterne i britisk historie, Emily Brontë. Filmen følger Emily mens hun vokser opp i 1800-tallets Storbritannia, en tid der kvinner for enhver pris må holde munn. Emily vil imidlertid annerledes, og snart går hun i gang med å skrive romanen som senere blir en stor klassiker, Stormfull av høyder. I hovedrollene finner vi Emma Mackey, Oliver Jackson Cohen, Amelia Getting og Alexandra Dowling. Regi, Frances O'Connor, aldersgrense 12 år. Jeg har mange historier. Mr. Layton vil be tutoring you in French. He speaks with such poetry. Any man can speak. What I want to know is, can he actually do? Do what? You're supposed to be an artist. So be an artist. What is that? I wrote it. Freedom in thought! Freedom in thought! Come on! Freedom in thought! Freedom in thought! Tradisjonen tro så skal vi nå ta for oss de fem best sette filmene fra årets MIK. Tallene er, som vanlig, hentet fra filmens kinotoppenliste, og vi starter med femteplassen, som går til Avatar The Way of Water, som er sett av 375.519 tilskuere. Fjerdeplassen går til Krigsseileren, som ble sett av 403.990 tilskuere. Tredjeplassen, den går til Minions, Historien om Gru, som ble sett av 432.831 tilskuere. Andreplassen går til Top Gun, Maverick, som ble sett av 542.042 tilskuere. Og nå, førsteplassen, som går til Spider-Man No Way Home, som ble sett av 569.541 tilskuere. Ukens forhåndstitt handler om Alta-aksjonen, for fredag 3. februar er det premiere på Ellos Jatno, La Elva Leve. Er det noen som kan fortelle meg hva dette skal forestille? Du? Han kan ikke norsk. Du har kanskje familie her? Søskenbarnet mitt, han bor her. Må han fære oss bra det med det der? Folk kan meldes til deg. Lokalt er det flertall mot utbygging, både i kommunestyret i Alta og i Kautokeino. Hvor det går på åter. Vi derper ikke gjerne sæpen at kjøttet, altså. Nå.
Ja, vi får jo håpe at det blir et skikkelig bra filmår. Det satser vi på, vet du. Ja. Nytt år, nye muligheter, nye filmer. Og med det så sier vi takk for i dag. Og vi ses neste uke.